design thinking er en verktøykasse, egentlig, og også et mindset for å kunne løse problemer. Man lærer seg rett og slett en prosess og sørger for at man har snakket med brukere og virkelig forstått problemet før man begynner å utvikle løsninger. For veldig ofte så går man litt for fort frem og utvikler produkter og tjenester som ikke er noe folk har behov for. Så denne prosessen er jo skapt for å løse problemer som er verdt å løse. Grunnen til at jeg valgte design thinking er på grunn av at jeg allerede har en bachelor i markedsføring og ledelse, og så ønsker jeg å utvikle meg innen produktutvikling. Men jeg ønsket ikke å studere i mange år til, så da tenkte jeg at da var det greit med et år med praktisk studie. Da. Studiet er bygget opp etter 8 ulike temaer, så det er 4 temaer per semester. Og så slår vi noen temaer sammen, så vi jobber med noen temaer parallelt, da, så de får en konkret oppgave. Ofte så er det en brief fra en ekte kunde, og så jobber vi som regel i grupper med å løse den briefen. Det jeg liker aller best med studiet er at man omringes med andre mennesker som også er kreative, med mye forskjellig bakgrunn. Jeg har innen markedsføring, så har du folk som har gått design, sånn interiørdesign, du har alle typer mennesker. Det er så åpent fag, så du har veldig mange muligheter når du er ferdig på studiet. Det kan kombineres med veldig mange fag, nesten alle designdisipliner, men så er det jo heller ikke sånn at man må kunne designe for å ha nytte av designtenkning. Det er jo veldig relevant for prosjektledere, forretningsutviklere, IT. Alle som egentlig jobber med en eller annen målgruppe, ja, trenger å lære seg den metoden egentlig.